Norsk sokkel er jo veldig spennende. Det har vært preget av entreprenørskap og innovasjonskraft i veldig mange år. Så er det jo veldig rik på olje og gass, da. Så det er liksom masse forretningsmuligheter som har bygd opp hele velferdssamfunnet i Norge over veldig mange år. Og så har det også bygd opp en leverandørindustri og en olje- og gassindustri som er ledende, verdensledende, og som også kan eksportere den kunnskapen sin til andre deler av verden. Nordsjøen er jo, der har vi egentlig veldig en rik infrastruktur nå, etter at man har hatt de store gigantene der, som Oseberg og Gullfaks og Troll og så videre, og har etablert en veldig rik infrastruktur i området. Så nå bruker vi jo det veldig aktivt da, i forhold til å lage nye forretningsmuligheter. Og typisk så er det så mindre utbygginger nå, der vi finner typisk funn som er litt mindre, men som kan bli veldig lønnsom fordi du kan knytte det opp mot eksisterende infrastruktur i Nordsjøen, og på den måten få veldig gunstige utbyggingsløsninger og forretningsmessige spennende muligheter. Ja, vi har satset veldig på det. Vi har liksom 4 grunnleggende satsningsområder. Det ene er strategiske allianser. Det andre er digitalisering. Det tredje er Lean, som vi bruker som verktøy. Og det fjerde er fleksible forretningsmodeller. Når det gjelder både fleksible forretningsmodeller og strategiske allianser, så jobber vi med det fordi vi tror at du kan hente ut en effekt med flere kloke hoder og løse problem sammen. Og da går vi egentlig ganske mye vekk fra den typiske kunde-leverandør-oppsettet som man normalt har hatt. Og så sier vi at vi har nå 8 strategiske allianser, det er 13 forskjellige selskap med. Og så jobber vi med å løse problemer sammen. Og det er mye mer sånn at vi sitter sammen som team i felles organisasjon, hvis vi kan. Vi jobber med felles insentiv. Hvis vi lykkes, så kan vi dele mer på gevinsten. Og så jobber vi med problemstillinger som egentlig er ganske vanskelige. Men så prøver vi å jobbe tverrfaglig og på tvers av organisasjoner, på tvers av selskap. Så tror vi at det er veldig mye innovasjonskraft som skjer i dette grensesnittet, og det har vi veldig mange gode eksempler på nå. Det har jo historisk sett vært veldig god samhandling, myndighetene og selskapene på norsk sokkel, og jeg opplever at vi i veldig stor grad har det nå også. Et område er veldig stabile rammebetingelser. Det er viktig for alle selskap, det er i hvert fall viktig for Aker BP i forhold til hvordan vi skal satse, og en trygghet på at her er det muligheter og i et lengre perspektiv. Da. Så det er vi opptatt av når vi tar nye forretningsavgjørelser i forhold til utbyggingsløsninger for eksempel. Men jeg tror jo også det å jobbe med god ressursforvaltning og tenke helhetlig i forhold til områdeutvikling rundt de hubene som eksisterer, altså de feltene som eksisterer allerede nå, det er viktig å samhandle godt om, sånn at vi klarer å finne ha god ressursforvaltning, men også å ha god både samfunnsøkonomisk og bedriftsøkonomisk case da, som klarer å løfte oss sånn at vi finner gode løsninger sammen.